Du blir också väldigt stressad hvis du har sån ska du planlägger sån ska det gå och ja. Hvis du är utanför det så blir jo du stressad. Jag gör det. Jag var förra veckan så var hade jag meldt mig på sån pølsekurs på mathallen. Det var då på sånt rum uppe I antasje på sån där avlukke det skulle vara där uppe. Och så ringte jag ner så spurte jag du är det grejt om jag kan ta med meg sønnen min på 6 år? For det var egentlig bare for voksne og så, ja, det var greit, det var ikke noe problem så tenkte jeg, yes, hyggelig og så dro jeg sammen hjem fra jobben nå dro vi ned på mathallen en fredag ettermiddag klokken 5:30 skulle vi begynne pølsekurs og så går vi opp I antasjen der og leter opp på alle de bakrommene og finner ingen, det ikke noe pølsekurs der og så går jeg ned på den butikken der vi hadde så spurte jeg, du, vi skulle på sånn pølsekurs opp I antasjen her sånn og ja, nei, du beklager, vi fikk ikke noe sånn av de rommene oppe så vi tar det bare ut på torget I mathallen her Ja, så ska vi stå ute på torget på mathallen fredag kväll klockan 5:30 med sån plastforkle och sån där badehette som du lager pølser med. Det liker du ikke. Det liker ikke. Men altså da med publikum da I så fall. Ja, selvfølgelig. Alle har jo fredagspilsen sin der, alle firmaer og alt sånt. Så du står på utstilling. Så sier jeg til han, fyren, det kan dere ikke gjøre. Dere står at det skal være på et rom oppe I antasjen. Ja, hvis ikke du har lyst til å være med, så ikke noe problem. Kan bare melde deg. Så ser jeg ned på han gutten min på 6 år. Jeg kan ikke melde meg av. Han skal jo lære å lage pølser best I hele verden. Ja, selvfølgelig. Så da måtte jeg stå på torget en fredag kveld på mathallen med sånn og lage pølser. Da ble jeg stresset.